arbeider med vannforsyningen foregår nå under høytrykk. Nye vannledninger legges, gamle repareres. Sikkerhetsventilene som binder rørene sammen veier 5 tonn. I diameter er de 80 centimeter. Ledningene går fra Maredalsvannet til vannreservoaret på Furulund og spres derifra utover byen. Oslo. Som ny direktør for Nasjonalgalleriet er utnevnt professor Søren Ondsaker. Oslo. I tilslutning til den norske legion har det meldt seg over 1000 kvinner som i disse dager er i full gang med å forberede seg til sine krevende oppgaver. En del av dem er rykket inn ved siden av legionens samlekaserne, hvor de yter viktig hjelp under oppsetning av de nye bataljoner. Oslo. På grunn av de ekstraordinære forhold i Nord-Norge, som jo lever like inn på krigsbegivenhetene, reiste 12 norske sykepleiersker nordover for å hjelpe til hvor hjelpen er mest påkrevet. Oslo. De besøker filmatelier på Jar under siste norske innspilling Den forsvunne pølsemaker. Lydingeniøren innstiller apparatene. Proff Sande instruerer. Åmot, Modum. På Buskerud landbruksskole er man for alvor gått i gang med lauingen. 12 000 lauvkjær skal i hus, og arbeidet går med liv og lyst. Det er aspetrær som felles. Aspetømmeret brukes til fyrstikkfabrikasjon.
Modum. Barkflekking. Til fremstilling av garbsyre trenges store mengder av bark. Hadeland. Tobakkshøsten begynner om ca. 14 dager. Bildene viser statens forsøksfelt i Brandbu. Feltet er på 1 mål. Av hver kvadratmeter får man ca. 50 sigarer. 2 forskjellige tobakkssorter dyrkes, Virginia og Connecticut. Helgeland, Nordland. I Titlingdal har staten utparsellert 150 bruk av 500 mål. Arbeidstjenesten har påtatt seg å bygge vei til dalen og har en leir der oppe. Posten skal gi de nye brukene lys og kraft. Foreløpig har arbeidstjenesten et provisorisk sagbruksverk. Arbeidstjenesten bygger hus og bryter ny idrettsplass. Oslo. Som ledd i kampen mot bolsjevismen har statsråd Lunde holdt en stor tale til Youngstorget. Vi bringer her et utdrag av talen. Og det er nå det norske folket må være med, dersom det skal få den avgjørende innflytelse på utviklingen. Men når det som er skjedd i de siste dagene, det skulle da være tilstrekkelig til å åpne øynene på det norske folket, så må det nå være klart for enhver hva det hele dreier seg om. Alle tiders største kamp mellom 2 livssyn, 2 ideer. Den europeiske kulturs kamp mot den jødiske bolsjevisme og det røde veldet. Nå må det være klart for et menneske at vi er inne i et stort tidsskifte, og at vi er nødt til å ta standpunkt i denne store kampen for liv og død mellom nordisk kultur på den ene siden og den røde bolsjevismen på den andre siden. Det er også de samme folkene som hadde makten i Norge da krigen brøt ut, som lovet bort Nord-Norge til Sovjetveldet. Ta jorden fra bøndene og gjør dem til kollektiv bruk, slik at bøndene kan gå der som slaver på sin egen jord. Det skal være så meget mer praktisk, sier bolsjevikene. Men Nasjonal Samling går den motsatte vei. Styrk bondens stilling og frigjør bøndene fra kapitalismens spill og tak, sier Nasjonal Samling. I dag står det ikke bare om Finland, det står om hele Norden. I dag har du anledning til igjen å yte et offer for Finland, og det er også for ditt eget folks frihet og fremtid.